en av de første visene jeg fikk melodi til, det var den der som jeg kalte griskokktrøst, da. Liksom det eneste en griskokk har å trøste seg med, vet du. Ja, dette er ei vise til trøst for en og hver som fikk en jobb i livet der det inga framtid er. Og sliter du vondt som griskokk og nesten synker i kne, så er det slettes ingen som ser ned på deg for deg. For arbeid skjemmer ingen, gå trøste inn i bingen og slå til mat at grisen må gå ut att og lær. Det er i eia dumhet som gjør at du kan tru at ingen har så simpel en arbeidsplass som du. Og når all slags ærlig arbeid er like fint og bra, så hvorfor skal du slutte med griskokkjobben da? Og arbeid skjemmer ingen, gå trøste inn i bingen og trill til rette båra og stelle til oss på. Og bære tenk på syndan, det er himmelspott å spe. Om garn ikke kviler og arbeid legges ned. Men du kan trøste i knoge, for i det høge blå, der har du egen konto, der slikt blir trekt ifrå. Og det er store tingen, så bøy deg over bingen, og finn den breie ryggen og stelle til å klå. Nå skal vi seg slutte, og alt er vel og bra. Og alle folk er like, og griskokken er glad. Og vi skal villig glemme at han er en grishusknøl. Men det er på en betingelse, han skal komme og haug det sjøl. Nå kan du lære visa og synge den for grisa. Og spør dem, kan du svare, jeg fanna på ei fjøl. Det var så mange viser som ble... kom drivende på fjøler. Ja, de før. Sa det gamle da, denne visa har gjort seg selv, for den kan rekanes på i fjør, sa han. Det var nok mange, mange som skrev sånne alminnelige viser også, det gamle da. Det er vel nå i det siste at det er blitt så mange lyriker i hvert fall som har fått